Tusen takk. Tusen takk. Er dette det vanlige i intervjusammenheng? Ja. Dere gir gitar. Det er sånn man lærer på VB Nordtiden. Ja, det er det. Det er greit. Hjertelig velkommen til web-tv nordiskemediedager.no. Tror jeg det. Det ser du her oppe. Uansett. Mitt navn er Bård Ulusåka, dette er min bror. Vegard Ulusåka, og her sitter vi med en gitar. Den har vi fått tildelt. Det er fordi vi skal svare på spørsmål ved hjelp av den gitaren. Hvordan ble ideen om eget talkshow til? Det var en fin dag i november, og vi satt der og strevde. Det var så sinnssykt vanskelig å vite hva vi skulle lage på TV. Og så tenkte vi plutselig, talkshow, talkshow. Hvem er best til hva? Jeg er best til alt, og han er best til resten. Men jeg er den som er stammen, og grunnpilaren i gjengen, ja. Jeg kan alt, jeg er helt ufattelig dyktig. På bunnen med det godt med litt krydder, som ser ut som de kommer fra et land som lager krydder. Krydderguttene er med, og han spiller for tre, ja det er godt at han er med. Krydderguttene, han er med, krydderguttene, han er med, krydderguttene, og oregano og spice and a mixer. Hvordan ble Kalle med inn i bildet? Av og til så kan det være tungt å bare se det der trynet der når vi skal jobbe sammen. Kalle ville være med, han er en gammel kjenning av oss. Det er faktisk bare sant, altså. Det er Jørgen. Det er ikke tredje gangen du har avbrutt intervjuet, så det skulle du ikke tenke på. Hvem vet om hvor Kalle skal være? Bade? Er det på Fløyen nå? Er det i Bonn? Er det en tur utenfor like sånn? Er det i Åsane? Er det i byen? Eller er det langt faen opp i Føklingstryn? Nei, det er vi som bestemmer hvor han skal sette pinsen sin i vann. Vi er de som stemmer på han. Come on, Kalle, come on! Han bestemmer jo selvfølgelig litt hvor han skal gjøre sin lille nytt. Åt og det nytten og høy! Han bare tar kabelen ut, så er vi klart å fortsette Knut. Takk for at han tok kabelen ut, Knut. Neste spørsmål. Hva er morsomt, TV eller scene? Noen synes at TV er gøy, at TV kan være ordentlig skøy, men du tenker deg om til scenen der det skjer. For da kan du synge mer og danse mer og hoppe mer og spille mer. Du kan svinse mer og svanse mer, du kan tøyse mer og tulle mer. På scenen at det skjer, det er scenen det skjer mer. På TV er det moro, men på scenen skjer det mer. Ja, det er jo en reser på eller tekst. Eller TV, egentlig. Alt er prima, alt er prima. Blir dere noen gang uenige? Uenige? Blir du uenige? Vet du? Ja. Ja. Nei. Jeg sier ja, han sier nei. Jeg sier nei. Hva kan vi forvente med sesong 2? Går det an å røpe litt? Det blir bedre! Ja!